Er det noen her som kjent med webdesign? Yay! Så resten har aldri mekket en nettside, aldri prøvd HTML, CSS, PHP. Ingen? Ikke dere engang? Nei, ok, greit. Det egentlig helt perfekt, for dette rett og slett en introduksjon til webdesign, og hvordan du kan unngå å bruke CSS, HTML, PHP, JavaScript og all den dritten der. Det målet nå å lage faktisk en dritfett nettside, uten å ha noen skills i det hele tatt. Jeg startet med webdesign når jeg var 19 år, nå jeg 22. Og jeg var veldig positivt overrasket, fordi uten noen skills så kunne jeg bare sette i gang, laste ned en template, stusse litt på den, selge en nettside for 6000 kroner, det var den første nettsiden jeg solgte. Og det var såpass enkelt, så hvorfor ikke bare fortsette derifra? Og jeg ønsker egentlig å dele det litt med ungdommen og dere som faktisk ikke har prøvd det før, fordi det faktisk lavterskel å starte med webdesign, og det faktisk morsommere enn folk flest tror. Så det det jeg skal gå inn på i dag. Litt om meg selv. Jeg kreativ leder og UX-designer i en avdeling som heter Next Generation. Og vi driver på med alt fra å lage visuelle identiteter til å lage virtuell virkelighet. Men det vi tjener mest penger på, det webdesign. Så det det jeg hovedsakelig driver på med. Jeg kommer jo fra en medie- og kommunikasjonsbakgrunn, men når jeg sluttet på skolen så visste jeg ikke hva jeg skulle gjøre. Jeg hadde ikke så spesielt gode karakterer, og jeg søkte etter jobber, og jeg fikk ingen jobber. Inntil jeg bare plutselig tilfeldigvis havnet i Aftenposten, fordi jeg var så flink at jeg hadde søkt veldig mange jobber uten å få noen svar. Og det ble en stor sak, og jeg havnet på første siden. Og så fikk jeg meg jobb som grafikkdesigner, bare fordi jeg gikk veldig public. Og videre til der igjen, så begynte jeg med webdesign, og så sluttet jeg med grafisk design, og så gikk jeg freelance, og så startet jeg byrå, og nå jeg her. Ja, skal vi se. Litt av hva jeg kom til å gå gjennom nå å forandre måten man tenker på webdesign på grunn av ofte så det at man tenker logoen skal her, menyen skal der, ditt og datt. Men jeg føler egentlig at webdesign blir tenkt på litt feil, på grunn av webdesign kan brukes til alt mulig. Altså, det et veldig tilgjengelig sted å hente informasjon fra. Og man må fokusere på formålet til nettsiden, i stedet for å tenke på at det skal bare være en nettside. Så når du lager en nettside, så skal du levere en informasjon, og gjerne en god opplevelse også. Og da leverer man også gjerne animasjoner og ting som får ting til å føles smooth. Da. Og det gjør det også veldig mye morsommere å jobbe med webdesign, på grunn av da slipper du bare å drive på med det kodeutvikling. Du kan fokusere på det visuelle, i stedet for kun kode. Og det hva vi skal gjøre i dag. Vi skal basically bare lage en nettside, uten å røre HTML, CSS eller noe annet kodetur. Så, jeg bruker et tool som heter Revolution Slider. Og med dette toolet alene, så kan man animere, man kan ha flere sider som linket sammen, og man kan få ting til å være sinnssykt fett. Og det vi først skal gå gjennom å gjøre dette her til web, og putte dette her på web, med animasjoner, og linke ting sammen da, så det en forside, en kontaktside, og en link som går eksternt ut til en annen nettside. Så la oss sette i gang. Først, jeg allerede logget inn da, så jeg dropper den login-prosessen. Jeg går direkte rett på sak. Det første jeg gjør, det at jeg tar og lager en slider. Så da trykker jeg så enkelt som new slider her.
Jeg kaller den for TG-test. TG-test. Sier full screen. Og så standard. Og så trykker jeg på save settings. Og da går jeg så enkelt inn som trykker jeg på main background image media library, og så henter jeg den bakgrunnen da, som jeg allerede har puttet inn, som bakgrunnen bak her. Så da tar jeg bare og trykker insert, og bam, så har vi en bakgrunn. Så må jeg bare gjøre en liten ting her, fordi så siden skjønner at det TG-test som jeg bruker. Sånn. Og da tar vi og refresher, og da har vi en bakgrunn allerede. Så her har vi en full-size background som coverer hele siden. Whoop, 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 whoop. Og det har vi allerede på nett. Så da bare fortsetter vi da, og putter inn elementer. What? Skal vi se her. Så. Og så tar vi da og putter inn denne blodalven her. Og vent da. Jeg lander til som bakgrunn. Skal vi se, sånn. Insert. Og så tar jeg og legger til en layer. Så tar jeg insert her. Og da den plassert her. Godt. Da gjør litt sånn her, ja, så man ser litt mer. Og så tar jeg og behavior changer og legger den nederst til venstre. Så litt til høyre. Og så tar jeg da og refresher. Så vil du se at den allerede på nett. Veldig tydelig. Veldig, veldig enkelt. Og la oss si, ja, vi har lyst til å gjøre den litt mindre. Da gjør vi den bare litt mindre, da. Trykker for eksempel på animasjon, hvis vi vil ha en annen måte den kommer inn, i stedet for denne fade-metoden her. Så tar vi og får den til å fyke opp. Det gjør vi da med å ta slide mask from bottom. Så ser du den sakte kommer opp. Så kan du bestemme også hvordan den går inn, så man kan gå på, man kan ise den inn da, på en chill måte. Og det ganske digg. Så da tar vi ease out her, så vil du se at den animeres inn litt saktere der på slutten. Det er litt deiligere. Skal vi se, så trykker vi på refresh. Så, om det noen spørsmål underveis, så det bare å stille. Jeg kommer til å bare snakke igjennom prosessen, så jeg veldig interessert i at dere faktisk lærer av dette her. Og for eksempel, og inkludert, jeg mentor, så om dere har lyst til å få en introduksjon, eller bare lære alt om dette her, så det bare å komme bort til meg når som helst. Så viser jeg dere fra hvordan man til og med setter opp Revolution Slider. Så la oss gå videre. Vi skal da ha en tekst. Dette her er inspirert fra WoW. Så jeg har bare tatt en karakter. Og så har jeg tatt en sånn klanstatus. Da. Dette er en class leader i Bloodguards. Så jeg har lyst til å vise denne informasjonen. Og det som er så fantastisk er at ut av boksen så har den her alle Google-fonter. Så det er superenkelt å få det designet du ønsker. Da. Så skal vi se. I stedet for å måtte drive og laste inn og finne fonter, så kan du bare gå her. Så kan du søke etter hva du vil. Skal vi se. Playfair. Det den fonten jeg brukte på Photoshop. Og da ser vi at vi har fått den fonten. Så bare legger vi den her til høyre. Og så øker vi størrelsen til 80 piksler. Og så tar vi fargen fra leppa. Og putter den
på fonten her. Så blir ting litt pent. Så tar jeg og tykker den litt, gjør den litt tykkere. Så tar jeg og øker line-heighten og legger på en animasjon. Skal vi se. Slide from, nei det var feil. Slide from left. Der ja. Sånn ja. Så skriver jeg Valkyrie som karakteren heter. Sweet. Og så, så det så enkelt som å bare duplicate layer. Og whoops, så har du en ny layer med akkurat den samme fonten, fargen, hele pakka. Og da går jeg fra der, og så skriver jeg hva som står her. Class leader of blood guards. Kult. Kopierer det inn. Reduserer font size litt. Skal vi se, 35 sikkert fint. Nei, 40. Sånn. Legger det her. Får ting til å stå litt ved siden av hverandre, gjør det litt penere. Og skal jeg ha en litt grå. Og det som veldig gøy nå at nå fokuserer vi allerede på design og farger i stedet for å være inne i koden, så vi kan fokusere på, jeg veldig visuell av meg, så jeg liker å jobbe veldig raskt og få ting gjort med en eneste gang. Så allerede så har vi jo fått veldig mye på plass, og dette her veldig, veldig lavterskel da, i forhold til å måtte lære seg for eksempel forskjellige programmeringsspråk. Og jeg tenker at det veldig fint å starte her, fordi det vil motivere deg videre til å faktisk lære deg programmeringsspråk, på grunn av at du vil se nytten av å lære deg etter hvert. Men det mye bedre å starte et sted hvor man kan få ting gjort da, som man faktisk kan selge en nettside, eller lage en nettside, uten at det skal bli for mye herk, og at ting går for sakte. Så, da tar vi og saver det. Og refresher. Så ser vi at, ok, da har vi fått tekst og animasjonen inn. Det jeg har lyst til nå, at jeg har lyst til å time animasjonen, slik at først så kommer hudama opp, og så kommer teksten. Så nå begynner vi med animasjon. Så nå har vi gått fra å fokusere på grafikk til animasjon, og det jo det veldig gøy, da, for da får man jobbet litt med de forskjellige elementene som man kan bruke web til. Og HTML og CSS skikkelig digg. Du kan gjøre omtrent alt med det. Det basically som Photoshop på web. Det bare at du må kunne koden. Men ja, det fortsatt ganske lavt terskel å lære seg CSS, så dere burde se inn i det også. Så, la oss gå videre. Her så har vi en timeline som vi kan bestemme når ting skal komme inn i bildet. Da tar jeg og legger den her på for eksempel 1000. Nei, første skal vil jeg ha til 2000. Det millisekunder, Sigurd. Og, jep. Sånn. Og så prøver vi oss med det. Så, så nå kan vi leke oss med timing. Det synes jeg veldig gøy. Jeg veldig glad i animasjon. Det var det jeg drev på med før web, så. Sånn. Og så tenker jeg at vi går i gang med å putte inn denne her. Da gjør jeg akkurat det samme som jeg gjorde i sted. Jeg duplikater. Jeg paster. Og nå blir det veldig mye tekst, så jeg bare drar ting sammen. Skaper litt mer plass. Og så reduserer jeg line-heighten og font-sizen og drar den videre inn slik at det blir en sånn boks, og da ser du at ting flyr ut.
Men hvis man trykker på den knappen her oppe, så vil alt legge seg innenfor boksen. Så det fikser med en gang. Så. Og da legger jeg den litt til venstre. Slik. Og så tar jeg og saver. Så ser vi hvordan det ble. Sweet. Og da går vi videre, og så nå har jeg lyst til å lage noen knapper som skal da sende deg videre til forskjellige sider. Og da går jeg inn på Add Layer her oppe. Så trykker jeg så enkelt som på button. Trykker jeg på klikke. Og skal vi se. Yes, da har vi klikk her der. Og legger den her. Og her skal jeg ha en ekstern link til en annen nettside som kan levere annen informasjon om denne karakteren. Nå dette en fake karakter, så dette blir en tilfeldig link, men jeg har lyst til å vise prinsippet med at man kan bruke den nettsiden til å linke til andre nettsider. Det kan være veldig funksjonelt. Så da tar vi denne, og så trykker vi på action. Klikk, som vil si hvis man klikker, så vil man bli sendt til et annet domene. Så klikker jeg på simple link. Og så kan vi gå på, skal vi se. Sen går Valve Storm Scale. Så finner vi en eller annen karakter. Ja. Sånn. Så tar vi den linken her. Og så tar vi og putter den hit. Og så putter vi den på, så gir vi den en animasjon. Så ting kommer litt smooth inn. Og da vil jeg bare ha en fade inn, som skal ta da 2000 millisekunder, akkurat 2 sekunder. Og så save jeg. Sånn. Der kommer den smooth inn sånn. Så når jeg trykker på den nå, så vil jeg da bli sendt videre til denne nettsiden her. Kult. Da går jeg tilbake igjen. Det jeg har lyst til nå, at jeg har lyst til å lage en ny slide, hvor jeg kan legge inn kontaktinformasjon, slik at man kan komme i kontakt. Og ja, da trenger man en ny slide, fordi man skal ha ny informasjon. Så det jeg gjør da, at jeg tar og trykker på Add New Layer. Klikk her. Eller vet du hva? Jeg tar faktisk og sletter den her. Og så tar jeg og dupliserer den her, fordi den her har allerede animasjonen og innstillinger som jeg har lyst på. Så da bare putter jeg den der, så har jeg en identisk funksjonabel knapp, og det ganske chill. Så tar jeg og skriver kontakt, fordi det det jeg skal kalle neste pagen. Så tar jeg og tar vekk simple link, slik at den ikke linker til en ekstern domene. Hva nå, at jeg tar og saver. Dupliserer denne sliden. Bare for å vise prinsippet at man kan nå bare linke direkte til sliden. Trykker jeg på kontakt der. Behavior. Eller jeg mener action. Og så tar vi klikk igjen. Og så sender vi da til en ny slide. Den sliden heter slide, så da bare saver vi. Alright, og da tar vi commenting opp. Så trykker vi på kontakt. Siden vi har duplisert sliden, så det den samme sliden som vises igjen. Men
Da har vi vist konseptet. Så da går vi inn på den sliden, og så adder vi den informasjonen som vi har lyst til å vise. Og da kan man for eksempel ta vekk den her da. Og så kan man skrive på for eksempel den her, som kontakt. Så kan du skrive back to intro. Og da kan vi få den til å linke tilbake til den forrige siden vi var på. Så da skriver jeg link to previous slide. Sånn. Og så trykker vi da på kontakt. Så nå har vi, nå ser vi tydelig at vi har kommet inn på en ny side. Og vi kan gå tilbake til den forrige siden. Så da har vi to steder vi kan levere fra oss informasjon på. Og da vi veldig godt I gang med å lage en nettside. Så da tar vi og kanskje bytter ut informasjon. Da skriver vi for eksempel at karakteren på en server. Da sier vi Horde et storm scale. B. Og så tar vi og skriver for eksempel en battle tag som man har på WoW. 2-2-2. Senki, som mitt kallenavn oftest. Og så I'm online from 1 to 9 every day. Og så tar vi og lagrer. Sånn. Så trykker vi da på kontakt. Så ser vi at nå har vi levert oss fra oss ny informasjon, og vi på en annen slide. Så da videre så kan vi for eksempel ta og endre bildet til venstre. Og da kan jeg vise dere for eksempel hvordan man tar da og legger inn et bilde, bare laster det opp inn I Revolution Slider fra bunnen av. Og da tenker jeg at vi kan bare ta og søke opp noe som for eksempel heter mail-ikon. Og så tar vi denne store greia her. Så lagrer vi det. Mail icon for slider. Og så tar vi og bytter dette bildet. Bygger jeg spotlight search her, bare for å finne det raskt. Så tar jeg og prøver å kaste det igjen, sånn. Laster det opp. Insert. Og så tar jeg og resizer det til original størrelse. Og da ser man det gigantisk, men heldigvis så det jo bare å dra den ned på denne måten her. Nå vil dette ta litt tid da, siden den så utrolig stor. Sånn. Linjeskifte, altså ja, det jo faktisk et veldig godt spørsmål. Her så har vi bruk for HTML. Da bruker vi for eksempel en break, og den vil se sånn her ut. Og da får man et linjeskift. Så her ser man for eksempel bruk da, for HTML. Men vi har fått gjort veldig mye så langt. Inkludert at hvis det hadde vært meg på starten, så hadde jeg mest sannsynlig bare laget en ny tekstlayer, på grunn av det jo en måte å komme seg rundt problemet på. Inkludert at, som jeg viste I sted, så kan man gjøre sånn her.
for å bestemme akkurat her, så skal det alltid komme en ny linje. Så yes, da fortsetter jeg med den her mail-ikonen og setter det på plass. Og så, oi. Så kan jeg få den til å snurre litt rundt. Så kan jeg sette det på plass sånn. Og så tar vi da og lagrer. Exiter. Slik. Trykker da på kontakt. Og så back to intro. Så fikk den en ganske kul spin også. Yes. Det egentlig alt jeg har å vise til. Jeg har en del tid igjen, så om det noen spørsmål, som dere tenker på, så det bare å kjøre på. Yes? Hva heter editorial-programmet du bruker? Jeg bruker noe som heter Revolution Slider. Revolution Slider et veldig, veldig, veldig brukt plugin, som man kan bruke til både... man kan bruke det på HTML og CSS, men det mest kjent blant WordPress-brukere, WordPress det mest brukte content management-systemet I verden. Det vil si at det enkelt da, å legge ut sider. I stedet for at vi gjør som jeg gjør her, hvor jeg har en kildekode I bakgrunnen som jeg driver og endrer på, så alt gjort mye mer enkelt for deg. Da. Så det enkelt å legge inn nye sider. Revolution Slider blir oftest brukt som... til sliders da, og headers og intros på nettsider. Og hvis man begynner å starte med WordPress og kjøper et tema, så vil du mest sannsynlig få Revolution Slider med dette tema. Så Revolution Slider veldig, veldig, veldig brukt og et veldig, veldig nyttig verktøy. Og det derfor jeg også har begynt å bruke det uten WordPress også. Og da kan jeg lage ting veldig kjapt. Uten å måtte deale for mye med kode. Hvordan blir det på mobil? Det et veldig, veldig godt spørsmål. Og det noe vi kan også ta oss litt tid til. Fordi I Revolution Slider så har man da mulighet for å velge custom grid sizes. Da, hvis vi da trykker her, så vil vi få en custom grid for små tablets da. Eller for eksempel da en iPad. Og da vil innholdet tilpasse seg størrelsen til skjermen og begynne å knote det sammen. Så hvis vi da tar og gjør det på både portrett iPad og på mobil, så kan vi se hvordan det å starte og gjøre nettsiden responsiv. Det å gjøre nettsider responsiv rett og slett et krav, fordi halvparten av brukere vil komme fra mobil mest sannsynlig. Det det jeg går ut fra. Det forskjellig fra hvem som bruker nettsider, forskjellig på nettsider, men mobilbruk, alle har en mobil, og skal man ha noe raskt, så det greit å kunne komme seg til nettsiden og kunne bruke nettsiden på mobil. Så som et eksempel, så kan vi gå inn her, og så nå som vi har aktivert de forskjellige typer størrelsene, så kan vi da for eksempel trykke på her, og da ser vi at teksten vil bevege seg inn I dama her, så da tar vi og flytter for eksempel på hun, og så beveger vi ting litt sånn at det passer I denne type skjermstørrelsen da. Sånn. Og så kan vi da dermed gjøre det på mobil. Og da må man følge helt andre prinsipper. Da får vi mest sannsynlig ikke plass til hun. Så bare kaster vi ut til siden. Så bare midtstiller vi kanskje litt. Legger det sånn. Og kanskje teksten blir for stor. Og hvis du har trykket på mobil, så kan du endre størrelsen da, på teksten. Slik. Og så vil den kun være endret for mobilen. Så da kan du føle deg trygg på det.
Så da tar vi og endrer størrelsen på den her da, til 25. Og den her til cirka 60. Og så tar vi og legger disse linkene her under. Så det jeg gjør nå at jeg skal vise et litt eksempel på at nettsiden blitt responsiv. Jeg gjør sånn her. Drar den ut. Slik. Ah, ja, ok. Dette fungerer litt dårlig. Der, ja. Jeg gjør det på denne måten her I stedet. Men det blir rart med denne skjermen. Sånn. Og så tar vi font 6. 100%. Det virker ikke som ting blir lagret. Så da prøver vi på nytt. Sånn. Ja. Slik. Ja, dette var jo... dette var jo lukket. Sånn. Ja. Det funket jo meget dårlig. Ja, da det kanskje på nede på feil slide, eller? Nei. Det på grunn av jeg har feil default-innstillinger på mobilen, så... Dermed så oppfører den seg helt feil. Så hvis jeg bare tar og øker den litt, så burde det kanskje fungere bedre. Nei. Nei, da bare tar vi og skipper det for nå. Det noen andre spørsmål? Hvordan implementerer dynamisk innhold på disse slidesene? Ja, det kan man. Det kan man. I WordPress så har man jo post-typer. Og det jo en type side da, som... så for eksempel hvis man har medarbeidere, I content management-systemet ditt, altså du har massevis av medarbeidere, så kan man for eksempel lage en slider som vil dra inn, ta inn alle innenfor denne post-typen da, som medarbeidere. Og så vil man da kunne rullere rundt denne post-typen. Så det en annen form for dynamisk du mener da, eller... Det kan du, og det du kan for eksempel lage en liste, til og med. Hvis du går her, så kan du ta for eksempel og hente inn en playlist fra en playlist eller en kanal. Så kan du få den da, til å rullere gjennom alle videoene innenfor playlist eller en kanal. Så hvis du for eksempel ønsker å ha alle videoene fra YouTube-kanalen din på nettsiden, så det veldig, veldig enkelt. Og den har også annen funksjonalitet, da, som for eksempel Twitter Streams. Det som man kan gjøre med Revolution Slider at det handler ikke bare om å ha gigantiske forsidebilder og slike ting. Man kan også gjøre det man kan også ha små formater. Så man kan ha en helt normal nettside med forskjellige Revolution Slider-deler inni. Som vil si at du kan for eksempel ha en liten Twitter-feed da, ved bruk av Revolution Slider. Det samme gjelder Instagram, Stream og Vimeo og også som post-typer som nevntes da. Med post-typer så kan man gjøre egentlig presist hva man vil. Yes. Nå... Yes.
Så absolutt. Og som nevnt I sted, du kan dedikere denne sliden til en presis størrelse. Hvis du har en nettside fra før, og du ønsker å få for eksempel inn en liten Twitter-feed, bare lagt på siden, som for eksempel dynamisk header, rullerer gjennom forskjellige Twitter quotes, og, eller for eksempel Instagram, så kan du ha for eksempel 400 pixler ganger 400 pixler og ha et vindu der som dedikert da, til Twitter eller vad du måtte ønske. Og ja, akkurat som posttyper så kan man bruke det for å lage ganske heftig funksjonalitet også. Så det ganske spennende. Så man kan, det også eksempler hvor man kan bruke Revolution Slider til å ikke bare ha sånn at man går fra den ene siden slider rundt, men man kan også putte dem over hverandre. Så man kan scrolle gjennom flere forskjellige slides og bruke for eksempel ha det som da en typisk landing page. Noe mer? Nei. Da jeg all good. Det fint om jeg bare avslutter da? Yay!